fördelningsfri test. Vi ska se på en test som går på uavhängiga grupper. Och ja, det är ett alternativ till den T-testen som vi så på med två oavhängiga grupper. Så det är två oavhängiga grupper. Så hvis dere husker litt tilbake når vi holdt på med T-testerasjon, så var det noen problemer når vi hadde små utvalg. Vi så på for eksempel med to populasjoner som har. Og så hadde vi vi kunne sammenligne en my x og en my y. Forventningsverdi i to populasjoner. Så da ser vi egentlig på en variabel x og y i disse to gruppene og vil sammenligne forventningsverdi for disse to. Men med små utvalg så krever vi vi måtte kreve noe om fordelingen til selve dataene, så vi måtte kreve at x y normalfordelte. Så det er et problem med små utvalg at vi er nødt til å gjøre en ekstra antakelse om at dataene selv følger noe som er i nærheten av normalfordeling. Og den testen vi skal se på her nå, den er et alternativ som kan gjøres uten å måtte ha den antakelsen om fordeling her sånn. Og det er derfor den kalles for fordelingsfri test. Så den kan gjøres uten noen antakelse på fordelingen til data. Så det finnes flere sånne tester, og jeg ble nødt til å ta ut litt grann av pensum. Det er sikkert ingen som er så veldig sint for det, men det finnes også noen sånne parvise tester som kan brukes her sånn. Men det skal vi bare se bort fra i dette kursen her nå. Så vi skal bare se på denne her for to uavhengige grupper, og det kalles for Wilcoxon-Rangsum-test, heter det. Wilcoxon-Rangsum-test for uavhengige grupper. Så man tar utgangspunkt i samme type hypoteser som vi har for denne T-testen. Så har vi på en måte to grupper av data, som vi kaller for, ja, vi kaller det nå bare for A og B. Vi kan også kalle det X1, X2. Så la oss si at vi har N1-data her sånn, og så har vi Y1, Y2, Y1, 2 her. Det trenger ikke å være like mange. Og i den T-testen så gjør vi jo det grepet at vi regner ut X-strek, vi regner ut SX, vi regner ut Y-strek og SY. Og går til T-test. Men, og det greit nok det, men problemet da med små utvalg. Vi må anta normalfordelte data, og det ikke nødvendigvis en antagelse som så hyggelig å tro på. Så her kommer et veldig fint alternativ. I stedet for å se på gjennomsnittsverdier, så baserer vi oss på en resultatliste, eller en rangliste. Så vi tar alle disse verdiene her sånn. Tenk på det som en slags konkurranse å komme lavest eller høyest. Og så rangerer vi alle dataene fra lav til høy. Og så ser vi på hvordan fordeler nå gruppe A og B seg i den resultatlisten. Så da skjønner dere at hvis det er en del forskjell på disse to gruppene i forhold til gjennomsnittsverdier,
Eller la oss si det omvendt. Hvis gruppene er like, altså at my x er lik my y, de har samme type fordeling, så bør vi jo se en jevn blanding av A og B I resultatlisten. Så det bør være noen A'er her, noen B'er her, og så jevnt fordelt oppover. Hvis det sånn at my x mindre enn my y, eller omvendt, husk på at A-gruppen hører til my x, og B-gruppen hører til my y, så hvis snittet på A-dataene vesentlig høyere enn på B-gruppen, så bør vi se det fra resultatlisten ved at A liksom tenderer til å komme høyt opp I resultatlisten. Så det svarer veldig til en idrettskonkurranse hvis du vil sammenligne norske og svenske langrennsløpere. Dette kan si at det 10 norske, 8 svenske, og så får du en resultatliste som ser, hvis det tider på en 10 kilometer for eksempel, og så masse A'er I toppen her og en masse B'er nedi der, så vil du ta det som et tegn på at A'ene stort sett sterkere til å gå på ski. Der en fordel med lave verdier selvfølgelig. Så vi skal se på den type resultatlister rett og slett, eller ranglister, og så prøve å avgjøre det på bakgrunn av det. Og det en helt annen måte å se på enn å regne gjennomsnitt og standardavvik som vi gjør her sånn. Så her to små eksempler med bare 5 observasjoner I hver gruppe, bare for å få feeling med det, hvordan dette funker. Første så det 22, 44, 53, 56, 66, og her 35, 36, 55, 61, 70, og så noen andre tall I gruppe 2 her sånn. Og det tar litt grann tid, men det enkelt å rangere disse her sånn. Ser du på resultatlistene, så det I første tilfelle ja. Sånn som du vil gjøre dette her sånn, så vil du jo sette opp 22. Skal vi se. Det den laveste av alle, det en A. Nest laveste 35, det var en B. Tredje laveste 36, det var en B. Fjerde laveste 44, det var en A, og så kommer 53, det var en A, så kommer 55, som var en B, 56 en A, og så 61 var en B, 66 en A, og 70 en B. Dermed har du denne ranglisten her sånn, som den øverste, får vi håpe. Ja. Og gjør du tilsvarende I det neste eksempelet, så ser du at du får 59 som laveste, 90 neste laveste, 99 tredje laveste, 101 fjerde laveste, så de 4 nederste målingene faktisk fra gruppe B, så kommer det en A, og en A til, og så kommer den høyeste B'en der, og så kommer det 3 A'er på toppen. Så I eksempel 2 så ser du at ja, her det ganske annerledes, her det faktisk en sterk dominans av A'er på høyeste, eller på på høye verdier da. Så de 2 resultatlistene der nok så forskjellige I forhold til å si noe om likhet på de 2 gruppene her. Så vi skjønner tegningen her og sånt noe, men spørsmålet da, går det an å lage en måte å måle forskjellen på her sånn, som vi kan bruke statistisk? Og
hvordan skulle det skje? Jo, hvis vi tenker litt statistisk, så bør vi da kunne sette opp H0, noe som dette her. Og så bør vi si noe om hvordan skal resultatlisten se ut hvis H0 sann. Den bør se noe sånt ut, men ikke sånn. Så hvordan måler vi forskjell på disse to her sånn? Og så må vi samtidig tenke at vi må gjøre det på en måte sånn at vi kan håndtere en sannsynlighetsfordeling gitt at H0 sann. Så vi må ha en testobservator rett og slett. Så det det vi skal frem til. Den testobservatoren, den har med det som kalles for rangsum å gjøre. Derfor heter det rangsumtest. Så det rett og slett, det kan vi tegne inn her sånn. Vi setter nå, her verdi, eller score, gruppe, og så regner vi rang her sånn. Så da blir det rang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og så sier vi ser på W. Det summen av rangeringene som gruppe A får. Så det blir vår testobservator. Rangsum for gruppe A. Så vi kunne like gjerne hatt rangsum for gruppe B, vi må bare gjøre et valg, og så må vi forholde oss til hvordan hypotesene ser ut i forhold til det. Så vi skal si noe om sannsynlighetsfordelingen til den karen her faktisk. Så det klart at vi har jo et tilfeldig utvalg her sånn, sånn at hvis H0 sann og vi trekker fra to utvalg, så vil jo rangsummen få en eller annen litt tilfeldig verdi. Men hvis H0 sann, så bør det være en resultatliste som godt blandet sånn, og da vil vi kunne se W nær en eller annen verdi som forventet. Så det første vi skal se på, det forventet verdi på W. Da kan bare ta det raskt. Mulig hvis det N1 i gruppe A, N2 i gruppe B, da det totalt N1 pluss N2. Så det så mange observasjoner, det betyr at det så mange rangeringer, så vi får 1, 2, 3, 4 opp til N1 pluss N2. Så er det N1 observasjoner i gruppe A, så gjennomsnittet gjennomsnittlig rang, det jo da gjennomsnittet mellom 1 og, altså den minste og den største, så det blir 1 pluss N1 pluss N2 delt på 2. Det gjennomsnittlig rang, og hvis vi sier at H0 sann, det vil si at gruppene skal fordele seg likt, så må vi jo forvente at A-observasjonene på en måte havner ut med gjennomsnittsverdien her sånn. Og så det bare spørsmålet, hvor mange A-er det? Jo, det N1. Så vi får N1 ganger en halv ganger N1 pluss N2 pluss 1. Som forventet verdi på W gitt H0 sann. Så det ikke så farlig om dere ikke henger helt med på dette her sånn, det bare for å motivere den formelen her som sier at hvor vi forventet skal finne W når H0 sann.
Så la oss se på de to eksemplene vi har der. Der N1 og N2 begge 5. Setter du inn 5 her for disse to og regner ut, så får du 27,5 som forventet rangsum for gruppe A. Og så kan vi regne ut rangsummene I de to listene der sånn. Her blir det 1 pluss 4 pluss 5 pluss 7 pluss 9. Mens her så blir det 1, 2, 3, 4, 5, 5 pluss 6 pluss 8 pluss 9 pluss 10. Og da ser dere fornuften med å måle rangsummen. Her får vi en veldig høy rangsum, og her får vi en helt gjennomsnittlig rangsum. Så vi får 26 for den første lista. Denne der. Mens den andre 35. Og så kommer vi til det som, hvor vi trenger litt statistikk igjen. Vi skjønner at dette liksom snittverdien for rangsummen hvis H0 sann. Og så sier vi at store avvik må tolkes som tegn på at gruppene ikke like gode. Og så det spørsmål, hva betyr da store avvik I denne testen? Og det kan vi jo ikke si noe om før vi kjenner nettopp fordelingen til W I H0 sann. Så dette blir akkurat det samme som vi har sett på før. Vi kan ikke si hva som en stor avvik for denne testobservatoren her, med mindre vi kjenner fordelingen. Og det vet vi da enten en T-fordeling eller en standard normal. Så vi må gjøre noe tilsvarende for vår W her sånn. Og koble dette til en fordeling. Så hvis vi skal gjøre dette med litt sånn manuell regning, så kan vi ikke gå til de aller minste utvalgene, men vi må ha utvalg som av størrelse minst 10. Og da viser det seg at vi kan bruke faktisk en normalfordeling for å tilnærme den her fordelingen til W. Og det betyr igjen da, hvis vi nå klarer å beregne forventningsverdi og standardavvik, så kan vi standardisere, og så ender vi opp med en testobservator som som bruker standard normalfordelingen. Og det alltid hyggelig, for den velkjent og finnes I alle tabeller og regneark og sånt. Så opplegget her sånn, det blir å regne ut forventet W, sigma W, med noen formler. Så de avhengig bare av utvalgsstørrelsene. Det litt sånne hårete formler her sånn, men det jo bare noe man kan regne ut. Og så observerer vi den standardiserte versjonen av W. Det betyr W minus my W. Delt på sigma W. Vi kaller den for Z, og så sier vi at den standard normalfordelt. Og dermed så vet vi også forkastningsområdet, og vi vet også hvordan vi skal regne ut P-verdier da, når vi fikk det I forrige time. Så det eneste vi må sette oss ned og ta litt rolig, det hva... Ok, hvis alternativet tosidig sånn her, så må det være både en høy og en lav verdi på W som peker på alternativhypotesen. Fordi W
Vi regner alltid rangsummen til gruppe A. Her sånn. Så hvis den veldig lav eller veldig høy sammenlignet med forventningsverdien, så har vi en indikasjon på at disse snittene forskjellige. Hvis alternativet sånn som her, det at my x mindre enn my y, da husker vi at my x for gruppe A, så her må det være en lav verdi på W som peker i retning av HA. Og en lav verdi på W, det svarer til en negativ verdi på Z. Så hvis den lavere enn snittet, så blir dette her negativt, og Z blir negativt. Så vi får da kritisk retning den veien for en type 2-hypotese. Og tilsvarende for den tredje her sånn, hvis den sier at my x større enn my y, da det gruppe A som skal ha høy scoring i ranglisten. Så da får vi, hvis dette tilfelle 2, det tilfelle 3, kritisk retning den veien. Og siden vi nå har standard normal på testobservatoren, så vet vi umiddelbart at forkastningsområdene blir enten tosidig sånn, til venstre for minus et alfa, eller til høyre for pluss et alfa. Så det viktig å ta det rolig når man setter opp akkurat dette her sånn, for det ofte kanskje dette her som lettest å bomme litt på. Man får det gæren vei da. Så da oppsettet i utgangspunktet klart. Vi regner ut forventet verdi, vi regner ut standardavvik ved hjelp av utvalgsstørrelsene, og så observerer vi regner ut rangsummen selvfølgelig i W, og så tar vi det observerte verdi på Z og sammenligner med kritiske verdier. En liten ting som noen kunne tenke på, hvis man tenker på idrettstall for eksempel, eller andre ranglister, det at vi kan jo fort ha uavgjort det inni her. Og da gjør vi det ganske enkelt på mest naturlig måte. Hvis det uavgjort det, så gir vi da bare rang på de plassene som gjennomsnittet av de plassene vi ville fått hvis vi hadde rangert dem fortløpende på en eller annen måte. Så det kan bare se her at det ville, hvis vi hadde rangert, hvis vi setter opp sånn, så det 2 ganger 15, det en uavgjort, og så det 3 ganger 23. Og så har vi bare valgt å sette A og B tilfeldig her sånn, på de tre plassene og på de to der. Og for at det ikke skal spille inn når vi regner rangen, så gir vi bare, her skulle det egentlig stå rang 3 og 4, men for å jevne ut det, så gir vi disse snittrangen av 3 og 4, som 3,5. Her skulle det stått 6, 7, 8, men siden det ikke kan skille mellom A og B innenfor disse tre plassene, så gir vi bare alle sammen rang 7, og så summerer vi som før. Så for denne resultatlista så får A-gruppen rangsum 2 for den, pluss 3,5 for den, pluss 7 for den, pluss 9 pluss 10 for disse. Så det greit. Så da kan vi ta et eksempel. Dette vel kanskje typisk sånn som, altså, for en eksamensoppgave så det ikke aktuelt å komme opp med 2 ganger 15 data, og så få dere til å rangere det, og så summere det sånn som for hånd. Så hvis vi skulle tenke en eksamensoppgave med rangsumtest, så vil det sannsynligvis komme med oppsummerte data, sånn som dette her sånn. Så her ser vi alternativhypotesen, den sier at gruppe A
skal ligge høyere enn gruppe B. Bare husk at dette A, det B. Det står her gruppe A X-data for sikkerhets skyld, gruppe B Y-data. Og så det 20 X-observasjoner og 12 Y-observasjoner. Og så står det bare at rangsummen for gruppe A var observert 400. Og så spørsmålet kort og godt. Skal vi forkaste HNL på nivå 0,05? Og siden vi nå vet hva P-verdi la oss også finne den for denne testen. Så vi kommer til å måtte regne ut en set obs her sånn. Ja, set testobservator. Så må vi bestemme oss hva det som kritisk retning her sånn. Jo, kritisk retning her sånn. For å tro på at my x, altså A-snittet, høyere enn B-snittet, så vil jeg se mange A-er i den høye enden av ranglisten. Så den kritiske retningen her sånn, det må bli en høy W. Og det betyr en høy positiv Z-verdi. Så kort sagt, kritisk retning blir slik. Bare få det klart. For da egentlig alt gjort på en måte. Bare å regne litt videre her sånn. Vi må finne my W. Sett inn i formelen der, så finner du 330. Da ser vi umiddelbart at den observerte W på den kritiske siden av det. Den en god del høyere enn dette. Men vi vet enda ikke om det signifikant. Da må vi regne ut også sigma og Z. Sigma blir 25,7. Og kritisk sett med den signifikansnivå, det 1,64 omtrent, mens observert verdi 400 sett ops, eller dobbelt ved ops, minus 330 delt på 25,7, så det blir noe sånt som 2,71. Og da vet vi hva som skjer. Vi gått over den forkastningsgrensen på 1,64. Så vi forkaster. Og 0. Vi tegner gjerne opp dette her bildet. Her 0. Her 1,64. Og vi forkaster fordi vi får sett obs der oppe, 2,71. Ok, da kan vi se på også p-verdi her. Så hvis dere husker nå det som stod som viktig i foregående not, eller i angående p-verdi, det var jo det at det å forkaste H0, det svarer til at p mindre lik alfa. Så når vi regner ut p-verdien nå, så bør vi finne et svar som lavere enn alfa, og siden vi ser at setups faktisk ganske langt inne her sånn, så vil vi også si at p-verdien bør være ikke bare lavere, men en god del lavere enn 0,05.
Så det den intuitive forståelsen her nå. Og så skal vi sjekke at det stemmer. Så hva p-verdien? Bare minner om det. Det sannsynlighet for mer kritisk sett enn sett obs I H0 sann. Hva betyr mer kritisk enn dette her sånn? Jo, den kritiske retningen jo oppi der. Så det betyr større enn 2,71. Gitt H0 sann, det betyr at vi regner med sett som fordelt standard normal. Så det bare å sjekke I tabell eller whatever med Excel. Hva blir sannsynligheten for standardnormal ligger noe sånt her. Sannsynligheten for større enn dette, det blir ikke store greiene. Men det kommer da sannsynligvis her. Det blir 0,0032. Så det mindre enn en tiendel av signifikansnivået. Så det ikke bare en forkastning, men det en nok så sterk forkastning. Det blir vel konklusjonen her. Skal vi se. Ja, er dere med på opplegget her nå med rangsumtest så langt? Det egentlig en... På en måte en ganske intuitiv test, så noen ganger tenkte at vi skulle ha et statistikkurs, så burde man kanskje starte med den type tester, for det litt lettere å forstå forskjellen på disse resultatlistene når man ser det med masse A-er her nede, og en jevn fordeling av A-er og B-er og så videre. Men nå følger jeg nå boka her, og da får vi ta det I den rekkefølgen. Så, ja, det blir vel slutten her nå, skal vi se. Ja, vi kan se litt på hvordan vi jobber med dette her I Excel. Det jo perfekt for Excel å drive med sortering og lage ranglister og sånt nå. Det det Excel aller best på denne slags. Så vi kan se litt på hvordan vi kan gjøre det. Så da det ikke noe ferdig lagd test I Excel som gjør dette her sånn. Det vil du finne I alle virkelige statistikkprogrammer, sånn som Minitab, SPSS og sånt, de har alle disse fordelingsfrie testene også innebygd. Men I Excel så det noe begrenset av hva som finnes da. Så vi må jobbe litt manuelt her, men det skader ikke så veldig mye. Så det vi trenger å gjøre I Excel, det kort sagt, la oss si at vi har A, B, gruppe sånn. Dette sånn som de rå dataene veldig ofte kommer til oss. To kolonner, og så skal vi sjekke disse her. Så vil vi ikke bruke t-test, da må vi gjøre litt mer sortering. Så vi må over på først bare kopiere alt sånn at data selve måleverdiene eller observasjonene står I en kolonne og gruppetilhørigheten følger med I en tilhørende kolonne. Så da har vi verdi
og gruppe. Og så tar du I Excel hele den rangen som dette her sånn. Og så tar vi en sorter. Så vi sorterer begge kolonnene sammen på bakgrunn av økende verdier på den kolonnen der. Og da vil du få ut disse I stigende rekkefølge, og så vil disse her utgjøre da ranglisten rett og slett. Og så rangerer vi. Det gjør vi, det kan vi gjøre helt manuelt, det bare å skrive 1, 2, 3 og så copy nedover, så blir det en rangliste. Rangere. Og så kan vi passe på uavgjorte. Det må vi sjekke litt sånn manuelt der, men når det gjort, så har vi en funksjon som heter sum if. Som vi kan bruke til å summere rangeringene på alle rader der hvor det står en A I gruppetilhørigheten. Så jeg skal ta det litt sånn trinn for trinn. Ja, jeg tror... Det lettere å se det hvis jeg bare går rett på Excel-filen. Vi kan kanskje bare lese hva eksempelet handler om, da. Her. Så det en bedrift som driver med bygg og anlegg, og så har de oppdrag på næringsbygg og på boligbygging. Og så har de litt historikk på resultatmargin på type A og type B-prosjekter. Så A næringsbygg, B boligbygging. Resultatmargin, det omtrent noe sånt som fortjeneste I prosent av omsetning eller kostnad på prosjektet. Så hvis prosjektet kostet 50 millioner og ga en profit på 1 million, så det en 2% resultatmargin på det prosjektet. Og hvis de hadde tap på minus 2 millioner, så det en minus 4% resultatmargin. Så det viktigere å se på, det ikke så relevant å se på profitten I absolutte tall, men heller I prosent av hvor mye ressurser bedriften har brukt på det. Så derfor ser man på den type margin. Bare for å sette det I frame her. Og så sier de at okay, vi må kanskje prioritere og si fra oss, eller si nei takk til noen prosjekter, og da vil vi helst prøve å velge de hvor vi kan forvente høyest margin. Så de har lyst til å se om det noen signifikant forskjell på A- og B-prosjekter. De har små utvalg her, og usikre på om marginen normalfordelt, så de har ikke lyst til å bruke en T-test, men heller en rangsum-test. Så det en tosidig hypotese. De har ikke noe I utgangspunktet mistanke om det ene eller det andre, men vi vil bare se om det en forskjell. Så her bare oppsummerte tall og konklusjon, så vi skal gjøre dette nå med Excel. Så da lager jeg skal bare ta med meg dataene der sånn, og så gå på et... Dette her ligger på fronter, hvis dere vil se på det. Det ligger på fronter hvis dere ikke vil se på det også, faktisk. Jeg bare tar dem inn her, og så tar vi sjansen på at vi får til dette på rappen. Så her rådata. Du ser noen marginer, noen negative, men mest positive heldigvis. Og litt forskjellige, noen store og noen litt mindre tall. Men det ikke så godt å si
eller det umulig å si ut fra bare se på disse tallene om noe bedre enn det andre. Så først så lager jeg meg en kolonne som jeg kaller for margin. Og så har jeg en som jeg kaller type prosjekt eller noe sånt. Og så kopierer du inn disse. Dette A prosjekt. Så der har vi alle A-ene, og så slenger jeg på alle B-ene nedenfor her sånn. Jeg må være litt forsiktig, kan det være mulig å skape problemer. Sånn, da har vi 20 pluss 12, 32 observasjoner der. Og dette råvarene her sånn. Og så skal vi sortere. Da kan vi kanskje gjøre noe sånt. Og så går vi på data, sort, sort by. Ja, her står det noen ganger kolonne E, eller det står margin. Så da går jeg ut for at den tar tallene under der hvor det står margin, oppfatter dette som navnet på kolonnen. Sorterer på verdier og smallest to largest. Det er fra lav til høy selvfølgelig. Og så har jeg valgt begge kolonnene. Det betyr at begge kommer til å bli sortert med hensyn på marginene. Så da ble det slik. Og da får vi ranglisten her sånn. Så kan vi ta en rask kikk og se om det noen uavgjort her, for det har litt å si når jeg skal sette inn rangeringene til slutt her nå, eller etterpå. Og det ser jeg ingen uavgjort det. Så det går an å lage selvfølgelig en sånn if-test som sammenligner celle i rad 2 med 3, 3 med 4 og så videre. Hvis det uavgjort det, så må det jo nødvendigvis komme etter hverandre her, så det mulig bare å sammenligne parvis nedover, og så sette en ener hvis det likt, og en null hvis det ulikt. Bare for å lette den sjekken der. Men vi ser det nå at det ikke noen uavgjort. Så da kan jeg sette inn rang her. Så gjør jeg noe sånt som dette. 1, 2, 3. Og så kan du copy et eller annet sånt. Skal vi se. Det ble 31 observasjoner, eller jeg vet ikke helt hva sånn. Ja, det 11 og 21. 11 og 20, ja. Skal vi se. Ok. Da sier vi N1 er lik 11. N2 er lik 20. Da skal my W, sigma W, det skal være noen formler. Det mulig at jeg har regnet litt. Jeg har skrevet 12 her, men det bare 11 da. Så da, ok. Good. Så hva var dette for noe? My W, det var en halv ganger N1 ganger N1 pluss N2 pluss 1. Ja. Ja, jeg bruker alltid desimalpunktum på min PC, men vil ikke denne her ha noe. Så var det sigma W. Skal vi se, jeg må finne formelen på den, det husker jeg ikke. Det kvadratroten av en tolvdel ganger en ganger
parentes. Cirka. Og så kan vi regne ut W obs. Hva skulle det være? Jo, det skal være rangsummen til gruppe 1. Da bruker vi det som heter sumif. Og den fungerer sånn her. Hva skal vi kalle det? Lete område. Og verdi og sum. Område. Så hvis jeg setter inn en verdi, for eksempel en A her sånn, så kommer den til å lete I den kolonnen her sånn, etter verdien A, og så summerer den alle verdier I dette området som svarer til en A I denne kolonnen her. Mystisk? Ja, litt grann. Men jeg setter nå sumif her sånn. Så semikolon, og så en A, og så skal jeg summere rangen, ikke sant? Hva dette for noe da? Det alltid litt krise å sitte med Excel sånn på direkten, men... Går ut fra at det var det der. Han klagde på et komma som skulle vært et semikolon. Så W observert 143. Ok, vi skal lage oss en set kritisk, eller en set observator som W minus my W delt på sigma W. Så blir det nå W minus 176 delt på 24,2. Og den blir jo da standard normalfordelt, og så har vi en tosidig test, så vi vet at hvis alfa 0,05, så må kritisk verdi bli pluss minus Z 0,025. Så det den gode gamle pluss minus 1,96. Ja, vi kan jo skrive den inn her, sett kritisk pluss minus 1,90. Ja. Her ser du Excel, hvis formatet på cellen ikke det riktige, så kan du få veldig rare eksempel. Skriver 1,96, så kommer det ut som en eller annen merkelig dato. Det var ikke det jeg skulle ha. Ok. Så hva blir set obs? Jo, det blir da en formel her nå. Det blir... W obs minus my W delt på standardavviket. Så det den standardiserte versjonen av testen til observator W. Så vi kommer ut på minus 1,36. Hva betyr det? Jo, det betyr... at H0 overlever. Fordi det ikke I forkastningsområdet. Så det egentlig opplegget. Da har vi regnet ut alt det vi skal.
så vidt jeg ser. Da det mulig at det kommer ut med en annen konklusjon enn jeg gjorde her. Skal vi se. Ja, fordi jeg hadde feil bare I utvalgsstørrelsen her sånn. Så kommer konklusjonen litt annerledes her sånn. Så dobbeltven den samme, det 143, men jeg har en annen forventningsverdi der, som ødelegger litt. Så konklusjonen blir annerledes, men det spiller ikke så mye rolle egentlig. Det viktige her hvordan du ser vi kan regne ut, sortere, rangere, og så summere av rangeringen og så videre. Så da vel, skal vi se, da bare se om det var noe vesentlig mer her nå. Ja, så bare beklager at dette her nå ikke stemmer med Excel-filen, men dere ser I hvert fall gangen I det. Og så det den lille gode nytt på slutten her kanskje. Vi tar ut det som står her. Det finns en tilsvarende sånn test som går på parvise observasjoner, sånn type før etter som vi har sett. Og så finns det noe som heter en U-test, og begge deler går ut I årets versjon av kurs. Så da begynner vi på notat 7 neste uke. Og nå for fredag det ingen regneøvelse, men bare en liten hand-in av noen besvarelser. Så kjører vi på. Så da går det videre mot jul og eksamen. Mye stas. Vi ligger litt etter programmet, ser jeg på den, I forhold til den kjøreplanen, men vi får bare se hvordan vi kan justere oss der. Så det går an å kutte litt grann på slutten der, hvis det nødvendig.